Hohoi, Sam! Jeg er rett og slett imponert. Fy faen! Oh, oh, sett pent utført. Ikke en eneste trøkk. Bang it down! Åh, hei da. Jøsse da, han har lyst. Oppe alt nå. Nei, jeg ligger oppe og sover ennå, jeg. Kaffe er jo grei. Du, jeg ligger oppe og sover ennå, jeg. Officially. Åh ja, så da er du her allikevel da. Nei, vær forsiktig, du må ikke kjøre på disse papirene her! Utrolig viktige greier! Hva er dette for noe? Så er det periodisert likviditetsoppsett, Nufsta og Co. Så på 6 måneder får... Nei, bare slapp av du! Du skjønner ikke en dritt av dette likevel. Det der skjønte ikke jeg en dritt av. Ja vel, men da hadde du helt rett da. Ja. Nei, mate! Hva? Forsiktig! Vei med den kamera over papirene! Jeg gjør ikke det. Nei, mamma, din! Koke det vel! Ja, men slapp nå av da, Karl. Jeg er så forsiktig som bare det. Se her. Ja, da! Ikke en droppe. Vær så god. Flat! Gå vekk! Sett den på plass, så det blir trygt her igjen.